Hallo folkens, riktig god dag alle sammen. Jeg håper dere har en fantastisk fin dag. Mitt navn er Fredrikken Nordvind, og hjertelig velkommen til min kanal. Vi er tilbake her nå i House Flipper, og vi skal selvfølgelig ta oss og gjøre et nytt oppdrag i Sunset Bay, som sagt. Jeg fikk da en telefon i forrige uke, hvor jeg sa bare, du, han har ikke hjulpet meg å oppgradere det i huset mitt, og selvfølgelig så kan jeg ta oss og gjøre det. Så skal vi da også hoppe over til computeren her nå, og vi har muligheten til å velge mellom det huset her, som er da 100 Year Old Memories, eller det her som er da Man's Job. Så det som er forskjellen her nå, det er at budsjettet her er på 53.000, og budsjettet her er også på 24.000. Så derfor tenker jeg at vi tar og kjører på, men her er Man's Job. Enkelt og greit, men også størst budsjett også, så det kan fullt mulig være at vi får faktisk mest mulig cash for dere oppdraget her også. Så får vi ta og fortsette, så må du også huske å legge en stor tommel opp på videoen her. Ta oss og gjør det med en gang, og legge en kommentar på hva du syns. Husk også å følge meg på Instagram. Mitt brukernavn er Nordvind. Vær så snill og gjør det med en gang. Husk også å følge meg på Snapchat. Det betyr utrolig masse hvis du gjør det. Abonner på kanalen, join Discord-gruppa mi. Link finner dere under i beskrivelsen. Ai, det huset her har virkelig skjedd bedre dag, altså. Fy flate, vi får bare ta oss og begynne med eneste gang og bare, hva skal jeg si, bare rydde opp alt det søpplet, det der griser, det tullet her som virkelig er. Altså, trenger jeg å ha den. Ok, jeg tok bare en stor søppelbøtte, jeg bare fjernet den. Bare plutselig forsvant den. Nei, men det går helt fint. Vi kjører på i alle fall. Vi skal få ta oss og bli road trash. Det er da vårt objektiv her nå i hagen, i garden. Skal vi se, da er det på 100% veldig snart her nå, med mindre det ikke er sånne småtterier som er en av det der garanter. Det bruker alltid å være noen småtterier som alltid er en eller annen plass rundt ting her, skjer. Det er kanskje ikke, ja, det var ugresser da. Her er det ugresskrisse her, det er jo ikke noe trash. Vi skal ta oss og gå inn, og skal ta oss og se på hva vi kan ta oss og gjøre her. Det jeg skal få starte med er å fjerne alt sammen. Her har vi litt møbler, litt sånn plastikk. Så har vi andre søppelposer som vi har her, vi har planker, vi har noe, hva er herre for noe? Sement faktisk av alle slag. Sement faktisk av alt. Så vi kan ta oss og finne et spill her. Ok, fresh, kult. Og da, jeg liker layouten da. Layouten liker jeg veldig fint. Det er jo veldig pent. Men vi skal ta oss og gjøre en liten avgjøring her nå. Skal vi ta oss og kjøre med en gammeldags stil eller en moderne stil? Hva tror dere, folkens? Hva tror dere svaret blir? Selvfølgelig, det blir moderne. Yes, vi kjører på. Så da skal vi se, skal vi selge noe med en gang, eller? Vi skal selge noe med en gang, og det skal ta oss og gjøre. Det er garantert det tullet her. Å, men du skal ha dem to her, da. Du skal ha dem to her. Det er jo stygge særpulet. Å, fy flate, du skal ha dem to her. Virkelig. Badet var jo fint, da. Herregud, hvorfor ikke det å ha det, liksom? Ok, det er jo ikke optimære, da, men det er greit. Skal vi se, her skal vi transition, og så skal vi ta og så gjøre noe et eller annet greier her. Men alle folkens, vi starter med stua selvfølgelig, og da skal vi ta og så åpne iPaden våre, så vi skal ta og så malen. Skal vi se, tenker jeg vi tar i hvert fall to stykker her til å starte med, og så tenker jeg at vi er veldig, veldig good med en gang. Skal vi se, nydelig. Kjører jeg på. Tre stykker rundt igjen. Veldig fin gråfarge. Jeg støtter det valget her. Jeg støtter det valget her så absolutt, for gråfargen her var veldig, veldig pen. Det er akkurat denne gråfargen her er å like. Eller kanskje en litt mer lysere farge. Det spørs jo egentlig helt. Det jeg tenker vi også kan ta og gjøre da, altså nå har vi jo egentlig et ganske høyt budsjett. Men hvis vi har i alle fall noe cash igjen, jeg tror vi skal ha en god del cash igjen, så kan det være fantastisk pent å legge noen liste på toppen her nå. Liksom skal jeg si. Legg noen liste på toppen her. Og så legger vi lys over der, en litt sånn LED-lys, en sånn LED-strip, så det har jo vært så fett, altså, det har vært dødskult. Så da er vi ferdige med å måle veggene, og også det å legge gulv. Jeg har også lagt noe lys under her nå, så hvis jeg skruer på det lyset her, så ser det sånn her ut. Det synes jeg ble veldig, veldig, veldig rått. Jeg digger i alle fall når lyset er sånn her på kjøkken. Men vi har fortsatt en god del ting vi skal ta og gjøre igjen nå, og det er selvfølgelig hvis vi går over på tasks her, så har vi, skal vi se, vi har for eksempel noen paintings, vi har også en sofa som vi dekorerer, og den kan da også være i svart. Skal vi se. Så da er jo spørsmålet da, om vi kommer til å ha, jeg tenker at her er jo veldig fint å ha et spisebord, men hva skal jeg si? Det blir liksom det her valget da, med hvor vi skal på en måte plassere sofaen. Skal vi dele det opp? Hva blir planen? Jeg tenker at det jeg tar å gjøre nå, er å se i alle fall på det jeg har. Der har vi i alle fall et lite wooden table, jeg vet ikke om det er, skal vi se. Grey wood, det kan vi ta oss og kjøre på, kan du nå. Vi tar i hvert fall å ha litt sånn bordområde her da, hvor vi har muligheten til å spise her, og så kan vi eventuelt ta og så bryte av kanskje litt,
ved å ha sofaen her. Problemet her nå er at vi har jo inngangsdøra her, så det er jo egentlig ganske... Sånn som det er lagt opp, så er det jo fryktelig teit, spør du alle for meg. Jeg synes i hvert fall det er veldig bare teit lagt opp og bygd det huset her. Det må være litt mer vegger på det huset her, spør du meg. Sånn, skal vi se, den kan vi ta også ikke ha hvit, men vi kan også ha den i grå, så vi tar og kjører på med samme stil som vi har. Vi skal sikkert ikke ha noen TV heller, vi har noen bokhyller. Så kan vi ta og kjøre på, dem kan jo selvfølgelig ta og være i det området her. Eventuelt så kan vi ta og kjøre på med en T eller to. We will see. Vi har også litt malerier vi skal ta, og så kjøre på med å henge ut. Og vi må jo ha en TV i denne plassen her. Skal vi se, malerier nummer 1 kan jo eventuelt være her. Og så har vi malerier nummer 2, som vi da har Snowy Palace. Som kan godt passe inn... Altså, jeg tenker jo selvfølgelig at det må jo være en eller annen plass her på kjøkkenet. Det har vært fint å ha det der. Men så har det også gått an veldig fint å ha det her. Og, men det skulle ha, som sagt, vi skulle ha brytt opp dette her plassen her, vet du. Skulle ha vi gjort. Vi skulle ha en VGT her nå, et inngangsparti, for det har du ikke. De har jo ikke et inngangsparti. Og det er det som er problemet her nå. Den tar jeg i medium her nå. Jeg tar den i fargen her, den tar jeg i medium. Og så kjøper jeg den, og så har jeg en... Nei, vi må ha noe som matcher. Vi må ha noe som matcher, eller så skal vi ha liksom en breaking in contrast her nå. Skal vi se, det var ikke det jeg skal ta oss gjøre. Vi skal ha enda flere teppet, ja. Å, herregud, dette altså... Hva er det her for noe teppegalskap, da? Altså, hvem er det som har... hvem er det syke personen som virkelig ønsker teppe, da? Det var voldsomt. Det var voldsomt. Vi må ha et stort teppe her. Vi må ha et stort teppe som vi kan ha under. Kjøp et stort teppe her nå, så vi kan ha under her. Der. Og så må vi også ha et litt mindre teppe, men skal vi gjøre det sånn? Skal vi bryte opp? Eller skal vi bare gå helt crazy at vi gjør sånn her? Skal vi se sånn som her, så flytter vi ned et tullet her. Og så tar vi den her heller i... hjørnet. Ingenting er bedre når vi kommer inn i huset, folkens. At man selvfølgelig med en endelig gang. Hei, her har man... her har man det. Da ser vi sånn som her. Prøv bare for å bryte opp litt, Ranje. Altså, det går jo ikke. Dette er idiotisk hus, ass. Dette er et teit hus. Hater huset her. Hva er greia, liksom? Og hva skal man ha av dere her til? Skal han ha noe med det? Nei, jeg aner ikke. Dette synes jeg var et teit hus. Veldig, veldig teit hus. Inn her skal vi ta og kjøre på med House History. Glem det da. Vi skal ta også noe som faktisk plasseres, eller noe som fungerer inn her. Vi skal ta også selge den. Stolen er veldig fin. Den vet jeg veldig godt. Ok, hva er det her for noe? Destroy the walls? Oh god damn. Hva skal vi ødelegge da? Skal vi ødelegge veggen her? Ok. Da legger jeg veggen her. Hva som er inn her, det vet jeg ikke, ja. Ok. Ok. Kjem an det. Hidden basement, ja. Aha. Den er det. Ja vel. Her var tydeligvis et hemmelig rom i plassen her. Ja, syke. Hvorfor kunne du sagt det før, da? Fløtter på... Ta... Få vekk av det her. Få vekk av det her. Jeg tar det. Ha det bra. Snakker jeg, så. Streker det her er jo genialt, da. Det er dritt tøft. Ok, vi tar oss roende litt i mønnen her, ok? Vi tar oss roende litt i mønnen her. Vi venter i 2 sekunder i mønnen her. Ok? Skal vi se buy object. Vi skal ta oss og kjøpe en enda en desk. Kjøre det akkurat samme stil, da. Akkurat samme stil. Vi skal selvfølgelig ha en lampe som vi har her. Sånn. Veldig pen lampe. Den styggeste lampe jeg har sett. Og så en i hvit. For litt mer estetisk. Litt mer moderne. Der. Pent. Veldig pent. Den der til og med forsvant under den. Og der kan den sitte ned. Kult. Da har vi gjort det. Og så har vi et lite lys her. Kan vi selge lyset? Nei, det er selvfølgelig. Vi har budsjettet, folkens. Vi har selvfølgelig budsjettet. Det vil si at vi kan ikke gjøre noe som helst i det hele tatt. Men jeg tenker at det må jo være mulighet til for meg i alle fall med å sette opp i alle fall et eller annet her nå. Et pent bilde av noen slag. Tar den i stolen, sånn at jeg akkurat som har gjort det på en måte hjem. Skal vi se, var ikke det maling nå? Dette var jo ikke et maling. Jeg tenker at det der var noe helt annet. Det var jo den her, vet du hva da? Nei, det var ikke den heller. Men det er litt kult hvis jeg har den. Tenkte kanskje det var kult å ha den sånn, men det var det overhovedet ikke. Her vet du, picture brush moment. Sånn. Litt mer estetisk. Veldig stillig. Det liker jeg. Liker jeg veldig, veldig godt. Og så har vi det hemmelige basementet som vi har her. Og her skal vi selvfølgelig... Oi, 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 se her da. Her er jo den gaming-bordet da. Sånn at når...
Når kisen skal bare si til kona og si du, jeg skal bare inn på kontoret en tur da. Bare å jobbe litt, så går han egentlig ned her i den helt sykeste gaming-hula og game natta lang. Og så kommer han i neste dag da, når damen skal på jobb, bare sånn ok, kommer du ut nå? Bare, ja, jeg jobbet kjempehardt, si. Ok, kult. Kan du ta det selger da? Jeg bare prøver å selge egentlig alt da. Jeg vet ikke om jeg kan selge alt da, men eller, jo da. Jeg kan selge en god del. Vi har litt lys i hvert fall her. Den er det. Vi skal i hvert fall ta oss og gjøre noen greier nede her også. Og det er alt fra nye panels. Selvfølgelig den styggeste på den andre gang har skjedd. Vi har noe her. Hvorfor å velge noe her skjønner jeg virkelig ikke. Vi skal også ha en chandelier. Vi skal ta oss og kjøre på med i toppen her nå. There we go. Også billiard table. Aha, ok. I like this man. I like this man. Jeg mener i hvert fall at det skulle være mulighetene for i hvert fall å ha et lys som var, eller i hvert fall et ledelys som var oppe på toppen her, ja. Men det er fullt mulig at det var kanskje feil strip som vi har på toppen her. Jeg er veldig usikker, men i hvert fall, det ser litt bedre ut i hvert fall når du får pakka inn veggene med det her. Det synes jeg i hvert fall er. Og for flotte, da kan vi egentlig ta oss og fullføre jobben. Budsjettet har vi selvfølgelig ta oss og holdt. Vi har 99% igjen. Jeg vet ikke på om det kan være noe mer søppel rundt her. Jeg finner i alle fall ikke noe. Det skjer i alle fall ingenting på mine kart heller. Så, I don't really know, man. I don't really know. Jeg vil ta med ugress her, men det er ikke min oppgave akkurat her på å ødelegge, eller på å ta vekk ugress. Vi tar bare og fullføre jobben med eneste gang. Og så ser vi før og etter bilans og før. Etter, pent nok som det er. Så har vi selvfølgelig før og etter her også. Ikke noe mye endringer her. Vi har selvfølgelig også basementen som er før og etter. Ganske så greit. Og så kommer vi selvfølgelig til den siste på utsida. Før og etter. Og så ser det mye bedre ut uten tvil. Så da vil jeg si tusen takk for at du så videoen her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp til hjernen. Og legge en kommentar på hva du synes. Abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Så får du ha en fantastisk fin av videre. Og snakkes vi veldig snart igjen med en helt ny video. Ok, ha det godt.